Velkommen til Folkeinvests podcast, Norges mest underholdende finanspodcast. Mitt navn Marius, og jeg så heldig å være programleder for denne podcasten. Men jeg ikke alene. Som vanlig så sitter Amalie og Øyvind i studio. Hei, hei, hei. Og vi har også fått med oss veldig spennende gjester inn i studio i dag. Magnus Mytbø, født 18. september 1988 i Bergen, en norsk sportsklatrer. Det norske folk ble kjent med Magnus på Mesternes Mester i år, der han kom til finalen. Han er mange ganger norgesmester og tidlig junior verdensmester i sportsklatring og var klatring og var i en 10-årsperiode i verdenstoppen i internasjonale konkurranser. August 2010 gjorde han sin hittil vanskeligste bestigning da han gikk ruta Ali Hulk i Rodelar i Spania. Ruta er satt i graden 9B, og det var da bare 6 klatrere som hadde besteget ruten på dette nivået i verden. I 2017 åpnet Mytbø Nordens største klatresenter på Skullerud i Oslo, som han eier sammen med flere andre. Han eier også et klatresenter i Kristiansand. Mytbø er bosatt i Oslo og driver for tiden en YouTube-kanal med navnet Magnus Mytbø, som primært handler om klatring og utfordringer. Kanalen har, har over 126 millioner avspillinger og 954 000 abonnenter. Vi har også med oss Petter Jansen, født 1. januar 1978 i Trondheim, og er utdannet jurist på Universitetet i Oslo, og startet i 2016 klesmerket Lynx Lab sammen med sin bror Marius Jansen. Med klesmerket Lynx ønsket brødrene å vise at du kunne greie deg med noen få, men svært gjennomtenkte og vellagde klær. Med kun 6 plagg i kofferten reiste brødrene nær sagt jorden rundt i all slags vær og klima. Klærne ble brukt på ekspedisjoner i verdens varmeste strøk, til klatring i Himalaya og på ukeslange ekspedisjoner i jungel. Merket fikk en stor fanskare blant vanlige forbrukere og ble kjøpt til profesjonelt bruk av blant annet livvakter over hele verden. Intet mindre. Nei, det er litt av et resumé. Det var en lang introduksjon. Ja. Var det kanskje den lengste du har hatt noen tid? Ja, jeg tror det var lengre enn lyden. Ja, det var akkurat det jeg skulle til å si. Musikken stoppet, skjønte jeg at det var ikke det her lenger. Og du som hører på, men legger ikke merke til deg, for det har vi fikset nå. Men det er et stjernelag. Definitivt. Og det er liksom, altså med 954 000 abonnenter, da skårer du ganske høyt i toppen, Norgestoppen av YouTube, tenker jeg. Ja, det er først og fremst musikere som har med da, sånn som Alan Walker og Kygo og sånne. Det er et helt annet segment også. Ja, veldig annerledes. Altså, mine videoer er mye lengre også, opp til en halvtime. Så når du ser på sånn minutter watch time, så er det ganske mye da. Mm. Ja. Helt sinnssyke tall. Ja, det er ganske høye tall. Ja. Det er veldig få nordmenn selvfølgelig. Så før Mesternes Mester så var jeg helt ukjent i Norge. Ja. Det var sånn... Jeg synes det var ganske deilig, det å kunne dra på 7-Eleven og ta seg en pølse, og liksom ikke, ingen visste hvem du var på en måte. Samtidig som, ja, man fikk oppmerksomhet for det man var god i da. Ja. Hvilke land er det som er ivrigst da? USA. USA. USA, Kanada, England, Tyskland, Australia. Er det også de landene som er veldig frem på å klatre? Nei, egentlig ikke. Altså jeg vil si at jeg har kanskje 50-50 klatre og ikke klatre. Det er den eneste type statistikk YouTube ikke gir meg da. Hvem som faktisk klatrer, for det vet jeg ikke. Nei, nei. Men alder, kjønn, altså hvor de er fra, alt mulig sånt, det får jeg vite da. Men klatre versus ikke klatre vil jeg tippe ca. 50-50, basert på kommentarene til folk og sånt da. Mm. Hvordan er utviklingen da? I abonnenter og sånt. Ja. Det har vært litt krevende nå under koronaen, for jeg har ikke kunnet reise og gjøre collabs med internasjonale YouTuberer. Men det er fremdeles bra. Altså hvis, i gode perioder så vokser jeg med ca. 2-3 tusen hver dag, nye følgere. Og hvis det er en dårlig periode, så vokser jeg med sånn 300 nye følgere hver dag. Da. Ja. Så det er fremdeles, altså, til og med i dårlige perioder, så er det bra vekst. Da. Mm. Ja. Og Petter, hvordan jeg hang meg opp i dette med livvakter, hvordan kom det til at man solgte til livvakter verden over? Nei, det er et godt spørsmål egentlig. Jeg og Marius, broren min, da, vi startet jo Lynx, og som da hadde som mål å lage klær som kunne funket veldig mye. Og ja, som sagt, så i introduksjonen så reiser jo vi jorda rundt og testet dem, vi klatret i fjell og vandret i jungel og ørken og overalt egentlig. Men så var det liksom målet at, altså det finnes jo masse turklær, men vi ønsket jo å lage klær som så fin ut da. Mm-hmm. Og vi laget dresser og skjorter og sånt, så det passet jo ganske greit for, nettopp, for folk som har et operativt behov da, for å kunne bevege seg og reagere og være bevegelig, samtidig som de ser anstendig ut. Så, det kom egentlig litt sånn tilfeldig på, men det var jo veldig kult. Så jeg husker jo første gang vi så en nyhetssending med liksom 4 livvakter
som den danske kongefamilien som sprang langs den der kule hestevogna. Ja. Og vi bare frem med mobilen og la ut på Instagram en gang, men det ble jo, vi fikk melding tvert at vi måtte fjerne, så vi har jo liksom ikke kunnet bruke det som aktiv markedsføring, men litt sånn kredd på en måte. Og mange andre som har et operativt, altså operative folk som har brukt klærne våre i tjenester rundt omkring. Og, ja. Utvilsomt. Jeg kan skrive under på det. Jeg har jo en litt sånn operativ bakgrunn, og jeg har jobbet faktisk med sånne ting, men før klærne kom da. Det er jo kjempekrevende, for det er jo ikke laget. Altså det som er det yttre som du må ha i den situasjonen du er oppe i, er jo ikke matcha med behovet som kreves av ledighet da. Nettopp, nettopp. Så det forstår jeg veldig godt. Og så er vi her i dag for å prate om rungene, egentlig. Og da vil jeg bare kjapt, veldig, veldig kjapt, hvordan møttes dere? Telefonsamtaler. Ja, det var på telefon. Ja. En veldig god telefonsamtale. Det var egentlig bare Petter som ringte. Ja, det var ganske, jeg vil si det ganske ballsy. De fleste som tar kontakt med meg, tar kontakt via mail, og så svarer jeg ikke. Mens Petter bare ringte, og da er det liksom, da sitter du her på telefonen. Da kan du ikke flykte. Nettopp. Så det er, nå åpner du på det. Det vil jeg anbefale alle lyttere som, nå skal jeg skjule nummeret mitt før denne podcasten kommer ut, men alle lyttere som vil ta kontakt med noen, ring. Det er liksom beste måten. Det krever litt mer guts, men helt klart. Så han fortalte egentlig bare om hva Lynx var, og spurte om jeg hadde lyst til å være involvert, og det var liksom, vi hadde akkurat begynt rungene da, så det var liksom uaktuelt for min del. Men jeg foreslår at heller de kunne begynne å, de kunne gjøre et samarbeid med oss på en eller annen måte. Og så ble det egentlig til at de heller begynte å jobbe med rungene da. Som, ja, vi følte oss jo veldig heldige da. Jeg var jo egentlig solgt allerede i denne telefonsamtalen, sant? Så det var jo litt sånn kjipt å måtte si nei til når du, for jeg hadde veldig lyst til å være med på det videre på en måte. Ja, ja, ja. Så jeg føler at vi fant en ganske bra løsning på det. Så, men det må jo være en veldig god match utifra den introduksjonen vi har fått. Det vil jeg si. Altså vi slet jo med å levere nok produkter, og bra nok produkter. Vi var jo liksom en sånn merch brand. Mens for deres del var det vel kanskje mer markedsføring og liksom å få solgt nok da, i store volymer. Så jeg føler at når vi kombinerte det da, så, eller det gjenstår jo å se, men vi har i hvert fall veldig tro på konseptet da. Ja. Ja. Kult. For å bli enda litt bedre kjent med dere som har bedt en, og dere må fortelle en historie, og det var du som trakk det lengste strået der, Magnus. Jeg trakk vel egentlig ikke det lengste strået. Vi ble egentlig enige om at... Du fikk tildelt et veldig kort strå. Vi ble vel egentlig enige om at det å fortelle historier, i hvert fall for min del, så synes jeg at da bygger man opp noe. Og så jeg er ikke så veldig god til å fortelle historier. Jeg er bedre til å ta det liksom på sparket da, hvis noen spør meg om noe. Men det jeg lurer litt på da, i introduksjonen så ble det jo fortalt om noe med fare for feil uttalelse. En eller annen veldig vanskelig klatrerute i Ali Hulk eller et eller annet sånt. Er det også den kuleste klatreturen du har hatt? Nei, egentlig ikke. Altså, for da lever man som en toppidrettsutøver. Man lever veldig, det er sånn veldig asketisk liv da. Yeah. Du sover riktig, spiser litt mindre enn det man egentlig... Alt fokus er på rutten, liksom, yeah. Så du klarer ikke å nyte noe annet da. Så egentlig de beste turene jeg har hatt, sånn som kanskje den turen til Jordan for eksempel, hvor vi egentlig ikke klatret den eneste sånn skikkelig hard rute, men bare herjet i ørken liksom. Det var kanskje en gøy tur. Men hvordan klatrer man i en ørken? Det er kanskje fjellformasjon. Ja, det er fjellformasjon. Og jeg ser bare for meg sand. Ja, det er veldig sånn mykt fjell da. Yeah. Men det var en helt syk tur, fordi at vi ble invitert av Jordan, altså reiselivsnæringen i Jordan. Yeah. Så jeg skulle være en måned i ørkenen, og så fikk jeg ikke bagasjen min da. Og det var etter at jeg tidligere hadde, jeg fikk ikke bagasjen min til USA to uker før, og så gikk jeg til Hellas en uke før, så det var tre ganger på rad. Så noen som sa at det er en eller annen på Gardermoen som ikke liker det. Det er tre ganger på rad, det er liksom ikke. Så hvis han eller hun hører på nå, så vet de hva du tenker om det. Altså jeg satt liksom i ørkenen uten noe som helst da. Jeg tenkte liksom at den baggen den kommer. Ja. Men det var kanskje den beste turen. Men der hadde vi jo historien. Yeah. Ja, det er ikke så mye historie, men det... Men jeg lurer veldig på, når man har veldig sånn myk bergart, hvordan sikrer du at du har tak? Tak er jo med kalk og sånt da, men det er mye... Ja, men hvordan fungerer kalk på en allerede myk altså, bergart? Altså hvis du for eksempel i begynnelsen på sånn type fjell, så vil det rulle litt da, for det vil være mye sånn stein under der du tar. Yeah. Men etter hvert så vil du liksom slipe ned, og så vil det være det gode fjellet som er under. Okay. Og så bolter man litt annerledes, sånn som i Norge bolter man med ekspansjonsbolter. Mm-hmm. Man setter det inn, og så når du drar det da, så er det sånne ringer som går ut. Nesten som en sånn spiker i gips. Ja, men det funker ikke der da, på grunn av at det er så mykt fjell, så der må man bruke limbolter.
Så det er litt annerledes enn en i Norge. Men det er veldig bra båtet, og vi er liksom ute i Wadi Rum, sånn heter. Det er den ørken hvor jeg tror Star Wars har spilt den der. Ja. Og så den Arabia-filmen, det er sånn helt sykt landskap. Ja, så der var vi, det, altså, ja. Nå, men hvorfor, jeg lurer på en ting som kan være interessant. Ja. Hvorfor er klatring den feteste sporten? Nei, for meg handlet det om bevegelse, det at det alltid er noe nytt. Sant? Altså når du, hvis, jeg vet ikke om det har klatret før selv. Litt, ja. Men det er jo altså det er problemløsning hele tiden. Da, sant? Du ser en rute, og så skal du prøve å løse den. En dårlig skrudd rute, det er venstre, høyre. Hvis ruteskruen skrur det bra, så er det mer komplisert, så da må du gjøre det sånn som ruteskruen er tenkt. Så det er sånn problemløsning i tillegg til. Da. Så det er jo, altså, det er klisjé å si det, men det er sånn type sport som du tenker ikke over at du trener, men det er veldig god trening da. Mm. Så jeg tror det er derfor det er så populært også. Sant? Det har jo vokst i de siste 15 årene, har det vært blant de raskest voksende sportene i Norge. Og det tror jeg... Hvor mange er det som klatrer på verdensbasis? Det er veldig vanskelig å måle. Sånn, de eneste tallene man har er jo sånn type forbundstall. Men nå er jo dette her mer enn bare en sånn forbundssport. Sant? Men jeg tror bare i England så er det noe sånn 2 millioner som er tilknyttet forbundet. Og så har du jo mange flere som egentlig klatrer. Så det er skikkelig svært. Det er en global trend, ikke bare i Norge. Ja. Så er det jo det at altså en ting er jo de som driver aktivt med det, men det er jo en veldig sånn fin familieaktivitet. Altså man sånn tar med seg barn på senterom ja, på en søndag og og sånn har jeg brukt det ganske mye da, for man kan, det er en idrett som jeg oppfatter lett å bygge på selvtillit hos ja. Andre du har med deg på en måte. Så det, problemløsningen kan være på alle forskjellige nivå. Og da er det veldig lett å kunne på en måte gi følelsen av å få til noe. Fordi du kommer så kanskje du ikke får til, men når du går så har du fått det til. Da. Så ja. Allerede på en dag har du bygget til. Det er noe som føles umulig kanskje til meg. Du tenker at dette her er ikke fysisk mulig for meg å komme opp. Og så får du et par tips og prøver å gjøre litt ting litt annerledes, så plutselig kommer det opp da. Så, og i tillegg så er det en veldig fin sport å reise med da. Hvis du reiser ute, altså hvis du liker å klatre ute, så er det jo nye fjelltyper, nye steder. Og du reiser på en annen måte enn vanlige turister. Da. Du oppsøker ikke de der turistfellene. Du oppsøker sånne små steder som du ellers aldri ville dratt til. Så det er liksom hele pakken for min del da, som har gjort liksom klatring at det er så spesielt. Mm. Og sånn blir det en historie til. Før vi går inn og blir enda, eller blir skikkelig godt kjent med Rogne, så skal vi sende vår stuntreporter Bjørn ut på gata i Trondheim for å prate litt med Trondheims folket. Hva er ditt forhold til treningstøy? Nei, jeg bruker når jeg trener. Jeg bruker ikke treningstøy. Jeg bruker joggesko som fritidssko. Jeg eier treningstøy. Hva er mitt forhold til treningstøy? Jo, jeg er ikke så opptatt av at det skal ha kvalitet, jeg er opptatt av at det ser fint ut. Og det var det Bjørn fant på gata denne gangen, og det er jo veldig relevant det vi nå skal gå inn og prate om, for vi skal prate om Rogne. Selskapet, det er ditt selskap, Magnus, sammen med... Ja, sammen med flere, sammen men nå flere. Enda flere. Ja, da blir det en hel gjeng, faktisk. Ja, det blir en hel gjeng nå. Ja. Kanskje du får gi oss en liten introduksjon til hvordan det oppstod? Ja. Nei, altså det var bare, jeg tenkte at jeg trengte noe å selge på YouTube-kanalen min egentlig. Mm. Det var så lite glamorøst. Og så på den tiden så var jeg sponset av veldig mange forskjellige merker, så det var begrenset hva jeg kunne selge, sånn at jeg kan ikke lage et produkt som sponsorene mine har. Så kalkpose var faktisk det eneste produktet som jeg ikke var sponset av. Så da ble det kalkpose, så Erlend og jeg da, jeg ga han 25%, så jeg er det 75% av selskapet. Mm. Vi åpnet det sammen, begge to jobbet gratis, og så solgte vi kalkposer, det var sånn det begynte. Vi tok inn første batchet var på 800 kalkposer, vi tenkte det skulle vare veldig lenge. Men det varte i, jeg tror det var 15 timer eller noe sånt, så var det solgt ut. Og så tok det liksom flere måneder før vi fikk et nytt batch, og det liksom... Og så begynte vi med t-skjorter da, og litt sånn hettegens og sånt, men typisk sånn merch-brand på en måte. Det var bare, folk kjøpte produktene sikkert mest fordi at de hadde lyst til å støtte det jeg driver på med da. Så det er det vi skal vekk fra nå da. Nå har vi lyst til å bli et seriøst klesmerke, og det var jo derfor det var perfekt når Petter ringte. Da var vi på en måte på et sånt veiskille da. Hadde vi lyst til å fortsette med det vi driver på med nå, bare selge ting, ha god fortjeneste på det og liksom...
ikke noe spesielt utgifter, eller skulle vi satse, virkelig satse? Ja. Og det var det vi, etter liksom, vi tok jo bare noen timer før vi bestemte oss på at vi må liksom bare satse, prøve. Så da ble vi enige om å få inn Petter og Marius da. Og det var sånn, da trengte vi mer kapital, og det var derfor vi gikk til Folkinvestor som Petter og Marius allerede hadde kjennskap til. Det ble jo en kjempesuksess, altså i form av at stor etterspørsel da. Mm, ja. Så snakket jeg litt om det når vi møttes i utgangsdøra her, at det var jo fra vår side opplevd som en veldig grei oppgave å sette dere i kontakt med interessenter. Ja, ja, det er fint. Mm. Altså nå er det jo, nå føler jeg i hvert fall at man har litt mer press, altså litt mer kniven på strupen enn før da. For det første så har du altså folk som jobber i firma som må svare på, så har man nye investorer og sånt, så fra å være liksom litt sånn laid back og liksom ja, hvis ikke det kommer inn nye kalkposer på et par måneder, så det er bare oss det går ut over liksom, til nå liksom skulle, og det tror jeg bare er bra da, det å ha kniven litt på strupen og det er litt flere forventninger, ja. Litt flere forventninger, jeg føler det selv, altså jeg har jeg føler på å presse selv, og det, men det er bare positivt, ja. Men hva er disse klærne dere lager? Petter, kan du ikke si noe om liksom, hva er edgen med disse klærne? Du har jo sagt noe innledningsvis, ja. Men... Nei, altså det som jeg... Altså vi er jo litt sånn filosofisk på det med klær, og tenker litt... prøver å tenke litt helhetlig, da. Og altså de fleste har jo på seg klær, forhåpentligvis hver dag. Og det er jo noe man har et forhold til, men kanskje litt sånn ubevisst forhold til. Så det vi tror er jo at de klærne du har på deg påvirker deg mye mer enn det du faktisk er klar over. Altså hvis du bare tar på deg treningstøyet ditt, det er veldig unaturlig å sette seg ned og spise burger og potetgull og legge seg til en film, ikke sant? Men har du på deg en dress, så blir du litt stiv og litt oppreist og beveger litt annerledes. Så det vi på en måte oppdaget litt da, når vi drev med Lyngs, var at altså, klær er en sånn nøkkel. Hvis du gjør det på rett måte, så kan det føles litt sånn magisk, nesten. Og... Det er litt det å prøve å få til den magien da, med klærne, at du opplever at du kan gjøre andre ting, at du beveger litt annerledes, at du har lyst til å ta en løpetur i hverdagsklærne dine. Så det vi ønsker å få til med rungneklærne er liksom at, altså, igjen litt sånn halvfilosofisk, men altså det her med å skille liksom, trening fra resten av livet, eller aktivitet fra resten av livet, er litt sånn unaturlig. Hvorfor skal du bytte om klær for å gjøre noe? Altså, hva er det sånn at du liksom, jeg skal egentlig ikke gjøre noe helt til jeg bytter om og tar med enten arbeidstøy eller treningstøy. Ja. Resten av dagen skal du bare sitte helt i ro. Så vi ønsker å lage liksom klær som inspirerer deg til å bevege deg og utfordre deg selv, og ser du en fjellvegg eller et tre du har lyst til å klatre i, så skal liksom klærne stå igjen for det. Synes dere har en god, tidligere da i hvert fall, Lyngs, det jeg har sett markedsføringsmessig med, ja. Sette folk med dress i fjellet. Ja. Men, hvorfor ikke? Ikke sant? Det er liksom forklaring. Kunstig skille. Så det er det skille vi ønsker å bryte ned. Så det er sånn litt mer konkret da, så er det liksom en slags hybrid mellom, eller en hybrid mellom sportsklær og vanlige hverdagsklær. Ja. Klær du kan bruke sosiale sammenhenger på jobb, men som funker like bra til å gjøre alt mulig rart. Og hvor langt har det kommet nå? Nå er det jo et par måneder inn i samarbeidet. Ja, nå er det Petter og Marius og Birgitte da, som jobber med klesbiten. Så... Det kan jo egentlig du svare bedre på. Ja, nei, vi har jobbet knallhardt og håper å ha klær til salg om et par måneder. Mm-hmm. Måneder. Mm. Så kult. Og hvor kan man da kjøpe det? Er det liksom kun i nettbutikk? Rungne.com, ja. Men vi vil jo på sikt sikkert være i noen forhandlere i tillegg. Ja. I hele verden, eller satte dere Norge først? Eller? I hele verden, ja. Mm. Altså, vi selger jo på nett stort sett, sant? Så da er det i hele verden. Så... bør vi sikkert være litt selektive på hvem vi ønsker at skal få ta inn klærne våre. Men for min del i hvert fall så er det jo, altså sånn klatreklær sånn historisk sett har vært veldig stygge. Yeah. Folk klatrer igjen, hvis de går i byen så ser de ofte ut som uteliggere. Yeah. Fordi at de har så... Du kjenner igjen en klatre. Ja, det er sånn begge bukser og så sportsteip og jakken, teiper igjen hullene og det er liksom... Yeah. Så vi prøver å lage klær som, altså det skal ikke være klatreklær spesifikt, men også klær som funker bra til klatring da. Ja, ja, ja. Og så er det noe med den der følelsen du får når du tar på klærne for første gang, som mange har beskrevet at det var, altså i Lynx, at de fikk en sånn her god følelse når de tok på klærne da.
Så jeg tror det er først og fremst det vi satser på, bare ha skikkelig høy kvalitet, lage de beste klærne i verden. Liksom. Ja. Det er ingen, altså... Det er ingen lett oppgave, det. Nei. Nei. Men man kommer ingen sted uten ambisjoner, det så det, det der heier jeg på. Ja. Men fortell litt om vekststrategien da. Hvordan skal dere komme dit at man har verdens beste klær og verdensherredømme tilnærmet? Nei, altså det er jo på en måte der YouTube-kanalen min kommer inn i bildet da. Ja. Nå blir det en litt sånn der overgang fra, for folk kjenner jo oss som et merch brand på en måte. Det har vært hette jeans og t-shirt og sånt. Så nå, altså prisene blir jo høyere, for dette her er jo seriøse klær som har kostet masse å utvikle. Mm-hmm. Så jeg tror det tar kanskje litt tid før folk blir vant til det da, og fjerner det merch-stempelet. Så det er første steget. Men så har jo altså, markedsføringen gjennom kanalen min forhåpentligvis er nok til å kunne ha et høyt nok volym da, på klærne. Og så i tillegg så har vi jo Rogne Ballers da, som er en del av det som gjør dette her til et unikt konsept. Mm-hmm. Som jeg vet ikke om vi har tid til å... Det har vi definitivt. Jeg gleder meg til å høre mer. Ja, okay. Ja. Ja, nei, altså, det er jo sånne mini-buldersenter da. Jeg tipper at mange som hører på har vært på et buldersenter. Og der skrus det. Det er veldig mye arbeidskraft i et buldersenter. Sant? Du har ruteskruer som går rundt og skruer bulder i fargekoder, som er de viktigste... omtrent de viktigste på senterne. Altså, jeg vil si at ruteskruene på et klatresenter er som kokkene på et kjøkken. Mm-hmm. Og det er det som er vanskelig. For eksempel hvis du skal åpne et buldersenter i Finnmark et eller annet sted, så finner du ikke gode ruteskruer, for det finnes ikke noen ruteskruer. Yeah. Så måten vi har løst det på er at vi har sånn LED-system. Da. Så bullerne de lyses opp i stedet for at de er i fargekoder. Så i teorien så kan vi skru fra Oslo, så kan vi skru bullere i Indre Finnmark. Och i tillägg sin det här är helt självbetjänta så är det alltså vi har mycket bättre marginer så vi kan öppna centra i tillägg är det lättare att finna lokaler för så trängte vi 2000 kvadratmeter med 18 meter takhöjd. Det är väldigt svårt att finna. Du finner inte det på Wall Street eller på i New York för exempel. Men med disse här alltså detta här mellan 100 kvadratmeter 200 kvadratmeter med 4 meter takhöjd det är det vi säger. Och det kan man finna. Det är sån typ av butikslokaler i New York och sånting så ambitionen var är både att kunna ha sätta upp såna centra i såna jag ska inte säga gudsflotta städer men små städer och i tillägg i storbyar i såna lukrativa strök då. Så det ja, også, sier du at det litt som at du har en pad på siden og så kan du liksom trykke inn en vanskelighetsgrad og så lyser det opp med LED-lamper så det, du har lignende systemer før men ikke, våres lamper er tre ganger så sterke som andre lamper så de kan lyse opp større grep så dette har vært forbeholdt sånn treningsboard som det heter da. Så det er bullerproblemer som er skrudd med tanke på trening men vi skal med disse her ekstra sterke lampene så kan vi skru bullerproblemer som også er gøy å klatre. Da. Så det er, og i begynnelsen så tenkte vi at ja, men dette her er kanskje et litt sånn her billig alternativ, da, sant? Altså, at det bør være veldig billig, men nå har vi litt gått vekk fra det og tenkt at det skal heller være litt eksklusivt. Sant? Dette her skal føle, alt skal være kvalitet, da. Renholdet skal være bra, og det skal være matvarer, alt er selvbetjent. Yeah. Og i tillegg da, for å komme tilbake til poenget, så er det jo, så selger vi klær i disse her, som heter Rogne Ballers. Så du kan tenke, det er jo utrolig bra reklame på katt hvis det her er i New York og alt mulig, altså Rogne Ballers, du kan komme inn der, du kan prøve klærne, og så kan du kjøpe klærne. Ja. Og så kan du klatre i klærne. Og så kan du klatre i klærne, ja. Altså alt er selvbetjent. Utrolig bra, det kommer jo, det gleder jeg meg til å se hvordan. Så det eier vi, altså Rogne Apparel da, eier 25% av Rogne Ballers, og så er det resterende 75% er det Kjellmann Friksjonseier. Det er de som bygger veggen og alt sånt. Og så har vi ikke helt landet på hvordan vi skal sette det opp, men det blir mest sannsynlig som franchise-system da, for det er den letteste måten å få opp mange senter på kort tid. Så altså, vi kommer til å prøve å få opp 50 senter de neste 2 årene da. Og for å få det til, så tror jeg at vi må gå for en sånn franchise-løsning. Ja. Og første senter åpner vi disse dager? Første senter åpner om bare en uke i Bergen, og så blir det litt sånn testing og sånt. Og hvis det funker, så er det bare copy-paste til nye steder. Mm. Hente kapital på Folkeinvest på hver datter, vet du, så har vi sikret deg kundegrunnlaget på hver også. Ja. Jeg må bare skyte inn det med butikkdelen her. Det er ganske spennende, fordi det du ser liksom på retail generelt er jo at de sliter litt med å gi folk en grunn til å gå inn i butikken. Mm-hmm. Folk, altså, etter hvert som netthandel er akseptert og greit og fungerer veldig bra, så hvorfor skal du gidde å dra ned på kjøpesenteret eller på klesbutikken? Og det veldig mange gjør da, er jo liksom å pakke inn en kafé eller andre tilbud, og vi kunne på en måte ikke hatt noe bedre showcase av det klærne våre kan gjøre enn et klatresenter. Nettopp. Så det er en veldig, veldig god link og veldig bra
ja. Og så jobber vi litt med innpakningen nå, hvordan det skal virke, for det at når det er sånn selvbetjent og sånt, så er det fort gjort at folk prøver ting og slenger det fra seg, men det skal fremdeles se delikat ut da. Så der driver jo Petter, Marius og Birte nå og ser på forskjellige løsninger på så selvbetjente systemer. Sånn. Så vi har ikke helt landet på det heller, men det er viktig at det ser, for det er jo mye kalk i lokaler og sånt, at ikke det henger noen sånne nedstøtte jakker der. Ja. At det henger bak noe glass, eller at det ser veldig eksklusivt ut da. Det er viktig. Mm. Du varmer jo et teknologihjerte når du driver og snakker om så der dynamiske LED-veggen. Ja. Jeg har jo ingen erfaring med klatring, men når du sier det så er det liksom, ja, det her gir helt mening at det skal eksistere. Ja, for det du kan tenke deg før da, på en seksjon på Oslo Klatresenter for eksempel, som er 5 meter bred, 4 meter høy, så kan man skru 10 problemer cirka. Mens på en sånn LED-vegg så kan du ha så mange tak at der kan det være 300 problemer. Så du kan få inn mye mer bullring på mindre areal. Så kan du skifte mye kvikkere, ikke sant? Så slipper hele kostnaden med å skru om da. Ja, du må skru om sikkert et par ganger. Vi er ikke helt sikre at, er sikre på hvor mange ganger vi skal skru om, men vi kommer nok til å skru om kanskje 1 eller 2 ganger i året, og da tar vi ned takene, vasker det, og så får opp nye tak da, sånn at det ser fresh ut og sånt, mm-hmm. Og i tillegg da så er det lettere å skru nye problemer og sånt da. Men den teknologien er jo liksom ikke helt, altså du har Kiltaboard som har på en måte noe lignende, men så vi har dialog nå med Kilta om på grepen og sånt, at de skal levere noen sånne store grep som også er sånn gjennomsiktig farge og at alt skal se fint ut. Så vi har liksom, vi har dialog med de der store produsentene av klatretak. Mm. Kjempespennende. Men så hvordan skal kikke litt inn i krystallkuler da, og se kanskje, la oss si, 5 år frem i tiden, hvor er det hvor da? Skal vi må finne frem budsjettet? Jeg tror ikke du sier noe feil. Nei, jeg tror jo, eller, altså det er et stort tomrom i markedet i dag. Det er ingen klesmerker, da, for å snakke om den biten, som har greid å ta liksom, den posisjonen som en sånn, ja, det kalles techwear på fagspråket, klesfagspråket. Og der er det mange små merker som prøver seg. Og mange store merker som prøver seg med egne kolleksjoner og sånt, men de lykkes på en måte ikke 100%, fordi de er kanskje ikke troverdige nok på det de gjør. Så jeg håper jo at Rungne er på god vei, altså om 5 år er på god vei til å ta den plassen som jeg leder internasjonalt på et verdensledende techwear-brand. Kjempespennende. Ja. Og hvis du skal spå YouTube-kanalen din, Magnus, hvor mange abonnenter har du? Om 5 år? Om 5 år. Det er vanskelig, ass. 100 millioner. Ja. Nei, vi får være litt offensivere, si 5 millioner. Ja, det er spennende. Ja, det er spennende. Jeg gleder meg til å gå inn om 5 år, og så skal jeg sjekke. Ja, veldig bra. Veldig hyggelig å ha deg på besøk. Jeg har nesten blitt litt inspirert til å prøve å komme meg opp i en klatrevegg selv, spesielt hvis jeg kan få LED-tak å ta tak i. Kanskje vi skal kjøre en egen podcast-episode i klatreveggen? Ja, ikke sant? Men adressene på disse her klatresenterene nå? Adressene? Ja, husker du det? Ja. Det er Damsgård, det er første prototypesenteret i Bergen. Ja. Og så får vi har ikke noen flere adresser forløpig, men det kommer vi kommer til å legge ut det fortløpende. Mm. Kan man da gå inn på rungne.com? Ja, vi kommer nok til å skille sånn at det er Rungne Apparel og Rungne Bouldering da. Ja. Veldig oversiktlig hvor du kommer inn og hva du... Mm. Ja. Så et Google-søk gjør de fleste sikkert veldig mye klokere. Ja. Ja. Nei, men kult. Kjempebra. Tusen takk for at dere hadde muligheten til å komme. Mm. For du som lytter på, hvis du har spørsmål til fremtidige episoder, så kan du gå på folkinvest.no/podcast, eller sende en spørsmål ditt til podkasse@folkinvest.no. På folkinvest.no/podcast så ser du også våre kommende episoder, våre foregående episoder, så det er mye snacks å ta en titt på. Da gjenstår det egentlig bare å takke for at man hørte på. Abonner gjerne på podcasten i din favoritt podcast-app, så høres vi igjen om en uke. Ha det fint, ja.